Det er passert Chris Akkabose, som vi ser på nede I svingen, og har et godt forsprang til Winthrop Graham fra Jamaica. Det han kommer ut på oppløpssiden, så kommer også Akkabose tilbake og nærmer seg Graham. Men ingen kan gjøre noe med Kevin Young, rev til streken, men bare spurten står igjen. Og inn på ny verdensrekord, 46,79! For et løp!